Vel møtt til gudstjeneste. I dag gudstjenesten overført direkte på TV Haugaland. Og vi ønsker dere som seere der, velkommen sammen med oss i Torvastad kirke. Takkoffer i dag går til Torvastad menighets trosopplæringsarbeid, og vi gir vår gave på VIPS. Takk for det du vil gi. Og så må vi minne om smittevernreglene, at hvis du blir så dårlig eller syk mens du i kirken, så må du forlate kirken. Alle som ikke bor i samme hus, må huske på enmetersregelen. Navnelistene som alle skrevet opp på, de vil bli lagret i safe og makulert etter 10 dager etter gjeldende lovverk. La oss være stille for Gud. Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. La oss be. Herre, jeg har kommet inn i dette ditt hellige hus for å ta imot hva du, Gud Fader, min skaper. Du, Herre Jesus, min frelser.
Du hellige ånd, min trøster i liv og død, vil gi meg. Lukk nå opp mitt hjerte ved din hellige ånd, så jeg kan sørge over mine synder, leve i troen på din nåde, og sammen med hele ditt folk fornyes hver dag i et sant og hellig liv. La oss bøye oss for Gud og be om tilgivelse. Gud, vær meg nådig. Jeg har syndet mot deg og sviktet min neste med tanker og ord, med det jeg har gjort og med det jeg har forsømt. Tilgi meg min synd for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ånd. Det står skrevet hos profeten Jesaja. Vask dere, gjør dere rene. Få de onde gjerningene bort fra mine øyne. Hold opp med å gjøre ondt, lær å gjøre godt. Søk det som er rett, hjelp den undertrykte. Vær forsvarer for farløse, før enkers sak. Kom, la oss gjøre opp vår sak, sier Herren. Om syndene deres er som purpur, skal de bli hvite som snø. Om de er røde som skarlagen, skal de bli hvite som ull. Hvis dere er villige og lydige, skal dere få spise det gode i landet. Slik lyder Herrens ord. Thank you.
Paulus andre brev til Tessalonikerne. Dere har trodd det vitnesbyd vi ga dere. Derfor ber vi alltid for dere at vår Gud må gjøre dere verdige til det kallet dere har fått, og fylle dere med all vilje til det gode, og med en tro som med kraft viser seg i gjerning. Da skal vår Herre Jesu navn bli æret hos dere, og dere får ære av ham, ved nåden fra vår Gud og Herren Jesus Kristus. Slik lyder Herrens ord. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Markus i det 10. kapittel. Peter tok til ordet og sa, «Hva med oss? Vi har forlatt alt og fulgt deg.» Jesus svarte, «Sannelig jeg sier dere, en hver som har forlatt hus eller brødre eller søstre eller mor eller far, eller barn, eller åkrer for min skyld og for evangeliets skyld, skal få 100 ganger så mye igjen. I den tiden som nå er, skal han få hus, brødre, søstre, mødre, barn og åkrer, men også forfølgelser, og i den kommende verden evig liv. Men mange av de første skal bli de siste, og de siste skal bli de første. Slik lyder det hellige evangeliet. Det virker her som om Jesus grovt skissert har to typer disipler, to slag. Det er de som har forlatt alt for Jesus skyld, sånn som Peter. Familie, hus og jobb. Og så den andre gruppen, det er de som blir værende i sine hus, og med sin familie, og har sin jobb. Og eksempler på dette er Maria og Martha, som Jesus pleide besøke, som var hans kjære venner. Vi husker fra en tidligere søndag om Martha og Maria, at antageligvis var jo Martha enke, huseiger og husfrue. Og antageligvis så det er altså Jesus og Stina var på besøk i byen der. Kanskje har det alltid vært sånn i historien, at det har vært to slag med disipler. De som forlater alt, og de som blir værende i verden. Eksempler på det første fra den tidligste tida kan være eremitter, altså eneboere, som dro ut i ørkenen for å leve et liv i bønn, for å komme nærmere Jesus og fra det som forstyrret dem i hverdagen. Etter hvert så ble det organisert i klostre, og vi fikk munker og nonner som har holdt seg fram til vår tid. I vår tradisjon er det ikke så vanlig med munker og nonner, men vi har noen andre som kan sies å forlate alt for Jesus skyld. Og det er misjonærene. Og særlig i tidligere tider, da de virkelig forlot landet sitt, folket sitt, hjemmet sitt, antageligvis for resten av livet. Når de tok den båten, så var det ikke sikkert de kom hjem igjen. Det var ikke sikkert de overlevde turen engang. I teksten vår i dag så har Jesus nettopp talt om hvor vanskelig det er for en rik å komme inn i Guds rike. At det er lettere for en kamel å gå inn gjennom et nåløye.
rikdom, eiendom, mammon, hans sterk kraft. Utøver en sterk kraft over oss. Noen kaller den avgud. Det Jesus sier er ment å være en trøstens ord til de som bokstavelig talt har forlatt alt. Det er Peter som spør, og Jesus svarer. De har forlatt alt. Hva vil de få? Hva vil skje med de? Jo, de vil få en ny familie, ny eiendom, nytt næringsgrunnlag og forfølgelse. Og deretter evig liv. Det kan kanskje være vanskelig for oss i Norge i dag å forstå dybdene i det Jesus sier her. For det er sånn i vårt velferdssamfunn at du skal jobbe hardt for å miste alt av sikkerhetsnett som vi har. Men et blikk på andre land kan jo gi en pekepinn på hvordan det er. Hvis du bor i et strengt muslimsk land, og så begynner å tro på Jesus og konvertere, så kan du få problemer. Du kan bli støtt ut av familien din, og det er jo det viktigste sikkerhetsnettet du har. Kanskje blir du utsatt for vold ifra dem. Du kan bli forfulgt av de lokale myndighetene, og til og med nasjonale myndigheter. Og utfallet av det hele kan bli fengsel i uoverskuelig fremtid, eller dødsstraff. Dette er kun fordi du tror på Jesus. Du forlater virkelig alt, og du mister virkelig alt. Et mer positivt eksempel er jo disse misjonærene som jeg snakket om. Jeg møtte en av disse da jeg var i Stillehavet i Tonga. En filippinske dame som heter Teresa. Hun var misjonær på Tonga. Hun hadde bodd der i over 20 år. Hun hadde forlatt alt på Filippinene. Hun fikk nok ingen lønn for det arbeidet hun gjorde, men hun var sendt ut fra en misjonsorganisasjon. Hun var høyt respektert i samfunnet. Hun var tvers gjennom blitt tongansk. Kledde seg i de lokale klærne, snakket språket, kjente alle koder. Hun var enslig, men hun hadde mange barn som hun var glad i. Hun ledet søndagsskolearbeid i Tonga. Det var hennes misjon å gjøre det. Og familien hennes ellers var kirken og samfunnet. Hvis hun trengte hjelp, så måtte hun be til Gud. Og menigheten kom og støttet henne. Hennes liv sentrert omkring forkynnelsen og arbeidet blant barna på Tonga. Og når jeg snakket med henne, så skjønte jeg det at hun hadde nok gitt opp alt og forlatt alt. Men hun hadde fått så mye mer igjen. En familie i kirken, folk i samfunnet som var glad i henne, som respekterte henne. De fleste av oss vil nok ikke møte utfordringene, hverken til en muslimsk konvertitt eller videre helt hvordan det er å være misjonær. For de fleste av oss er jo ikke kalt til å være misjonær. Og kanskje slett ikke en sånn type som Teresa, som reiser ut for livet og blir hos folket og deler deres kår og adopterer sin i kulturen. De fleste av oss er som Martha og Maria. Vi bor i huset vårt. Vi strever. Vi bekymrer oss over jobb og barn. Over det huslige og det hverdagslige. Men vi er også kalt et radikalt brudd. På samme måte som misjonæren. På samme måte som den muslimske konvertitten. Om situasjonen skulle kreve det. Jesus skal være først i hjertet vårt. Han skal ha all plass. Det skal ikke være huset eller opppussingen. Det skal ikke være pengene eller bilen, hytta eller båten vår. Vi er like så mye kalt til å ha Jesus i sentrum av livet vårt. Hele livet skal være en bønn.
Den fine bønnen som står I salmeboken på side 1160, som stammer fra en ukjent kinesisk kvinne, og hvor hun går gjennom alle tingene I hverdagen. Når jeg koker tevann, så tenner en ild I mitt indre, så jeg kan forkynne ditt ord. At hver eneste hverdagslige ting du gjør skal stå I Jesu tegn og kaste lys inn I hverdagen din, slik at du også kan forkynne hans ord med dine handlinger. Av og til så tenker jeg at på sett og vis så kan det være vanskeligere for de som ikke har forlatt alt og gi seg helhjertet til Jesus. Jeg vet ikke om det sant, men det jo ingen spøk å bli lokket av rikdom og hverdagens mas, for det lett å glemme Jesus da. Alt vi gjør må derfor stå I hans tegn. Alt må bli gjort I lyset fra verdens lys. Og vi må stadig ta selv I å stoppe og lytte, og legge fra oss ønske om å gjøre rent eller arbeide. Vi må stoppe, vi må lytte til Jesus. Vi må stoppe, og vi må be. Og tenke over hvem det egentlig jeg tilhører. Alt ligger I Jesus sin hånd. Det han som har fått all makt. Hvis vi leser I salmenes bok I Bibelen, I kapittel 73, så ser vi det at salmisten han gjør en stor oppdagelse. I vers 17, 16 og 17 så står det det, «Jeg grublet for å skjønne dette, det var pinefullt for meg, til jeg gikk inn I Guds helligdom. Da skjønte jeg det. Det går et lys opp foran han I tempelet.» Hvem har jeg ellers I himmelen? Når jeg bare har deg, ønsker jeg ikke noe på jorden. Om kropp og sjel forgår, Gud for evig min klippe og min del. Av alt som eksisterer, det bare Gud som evige. Det bare han som har liv I seg selv, og som har makt til å gjøre levende igjen, til å gjøre alle ting nye, og til å gi oss alt tilbake. Når vi hos Gud, da har vi alt. Det han, alt og finnes. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var, og blir, en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. La oss alle reise oss og bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Thank you.
oss takke og be. Far i himmelen, takk for at du skapte oss, og takk for at du skapte jorden vi bor på. Takk for at du kjenner oss og elsker oss. Hjelp oss til å ta vare på hverandre og på alt det du har skapt. Gud, vi ber. Kjære Jesus, du har seiret over døden og det onde. Du er vår venn og vil være med oss alle dager. Takk for at vi får være trygge hos deg. Vær hos alle som er rammet av sykdom og de pårørende. De som har mistet noen de er glad i. Vær hos alle som er ensomme og redde. Beskytt oss mot korona. Lær oss å være til stede for hverandre. Hjelp oss å kjempe mot undertrykkelse og urett. Gud, vi ber. Gode Helligånd, du viser oss veien vi skal gå. Gi oss vilje og kraft til å gå den. Gi oss visdom og styrke, så vi kan stå sammen. Vi ber for våre misjonærer, for arbeidet i Estland, som Torvestad menighet har misjonsavtale med, for misjonsarbeid i hele verden. Og vi ber spesielt for alle kristne som er utsatt for forfølgelse. Du har kalt oss til å være din kirke. Kom til oss med dine gaver, og hjelp oss å være lys og salt i verden. Gud, vi ber. Sammen be den bønnen Jesus har lært oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Evige Gud, din er jorden og det som fyller den. Alt vi eier tilhører deg. Av ditt eget gir vi deg tilbake. Ta imot oss og våre gaver i Jesu navn. Amen.
velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lys over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Var med oss i dag. Neste søndag det gudstjeneste her i Torvastad kirke klokka 5. Da feirer vi gudstjenesten sammen med KFM, KFK, og det blir band og forsangere med. Alle hjertelig velkommen til kafé i kirkestua på torsdager fra 11 til 1. Da det babysang først her i kirka for de som har lyst til å gå på det. I dag det dessverre ikke kirkekaffe. Gå i fred og tjen Herren med glede.